Ja, jeg gjorde forsøket med pendelen hjemme. Og det kommer på den videoen her. Det er litt mye støy på opptaket, men vi kan jo se på det. En, to, tre, fire, fem, seks, sju, åtte, ni og ti. Sånn. Da er ferdig. En, to, tre, fire, fem, seks, syv, åtte, ni, ti. En, to, tre, fire, fem, seks, syv, åtte, ni, ti. Den er stoppet. Der. Skal vi prøve det? En, to, tre, fire, fem, seks, syv, åtte, ni og ti. Den er akkurat 23. Ja, som du så på videoen, så er det lengden til tråden som bestemmer svingetiden. Og det jeg fant, det var at når jeg hadde en tråd som var 23 cm lang, så ble svingetiden nesten nøyaktig et sekund. Så det er det jeg skal føre inn i tabellene. Dokumentet her nå.